Vi slår sammen to assessment problems i en, og det er assessment problem 15.1 og 15.2. 15.1 ber oss først om å kalkulere de verdiene for R2 og C som gir et høypassfilter med passbånd gain på 1 cutoff frekvens på 1 radian per sekund hvis R1 er 1 ohm, og det der er noe de kaller for et prototype highpassfilter. Og et høypassfilter, det er den. Det er der hvor signalkonstanten sperrer for veldig lav frekvense og opptrer nærmest som en kortslutning for veldig høy frekvense. Så der er verdien på den, og hvis vi da setter opp de verdiene som vi vet at vi har, så er den altså R1 er 1 ohm der. Og så i tillegg så vet vi at vi har funksjonen for, for dette høypassfiltret. Og det er H av S er minus R2 på R1 gange S pluss 1 på R2 C R1 C1, beklager. Så det har vi i den funksjonen der. Og hvis vi da skal ha en gain på 1, så betyr det at R2 må være lik 1. Absoluttverdien av H er 1. Det betyr at R2 på R1 er lik 1, som igjen betyr at R2 er lik R1. Så da, og det vet vi at R2 da blir 1 ohm. Og så har vi at frekvensen skal være 1 radian per sekund. Og knekkfrekvensen, den er 1 på R. Beklager, 1 på R1 C1, som igjen betyr at C1 er 1 på R1 omega 1. Og når den var 1 ohm, og den var 1 radian per sekund, så blir også kondensatoren 1 farad. Så kondensatorens størrelse er 1 farad. 1 farad. Det er jo da en ekstremt stor kondensator, så det er ikke noen reell størrelse det, altså. Her er utregningene vist litt grann, bedre. Absoluttverdiene HPB betyr i passbåndet. Så altså forsterkninger i passbåndet, det er R2 på R1. Absoluttverdien, det er for at vi har kvittet oss med det minustegnet her. Og det igjen betyr at vi brukte det til å regne oss fram til størrelsen på R2. Så var det cutoff-frekvensen som vist, og vi brukte det til å regne oss fram til at kondensatorens størrelse var på 1 farad. Og det stemmer også ganske så bra med fasiten som er oppgitt i læreboka, hvor det står at R2 er 1 ohm og C er like 1 farad. Vi beveger oss over til neste assessment problem 15.2. Og der er det calculator resistive values needed for the low pass filter circuit of, altså lavpassfilter. Det er den her. Det er den med kondensatoren der, altså. Og så ender vi opp med en transferfunksjon. 20.000 over S pluss 5.000. Jeg har lyst til å skrive den om til å skrive at den er minus 4 gange 5.000 og S pluss 5.000 i nevneren. Fra det så kan vi finne at omega C er 5.000 radianer per sekund. Og det er 1 på R2 C2. Og vi skal bruke en 5 mikrofarads kondensator, så da kan vi bruke det igjen til å regne ut at R2 er lik 1 på C2 omega C. Og vi har som sagt kondensatoren allerede, og i tillegg så har vi omega C, for den skal være 5000. Så da har vi verdiene vi trenger for å regne oss ut til det. Når vi da finner verdien på R2, bruker en kalkulator til å regne det ut, så kan vi greit finne at R1, fordi at, og vi må jo navnsette det da, R1, sånn som vi standard gjør R2 og C2. Fordi at R1 delt, eller beklager, R2 delt på R1, det skulle jo være 4. Det var det vi fant her,
at den gainen skulle være på 4. Så det betyr at R1 er R2 delt på 4. Hvis vi ser på hvordan det er løst på litt finere, ja, for å beklage, der er kretsen tegnet enda bedre hvis vi bare tar vekk det visvasse som jeg har klart å produsere opp på linja der. Sånn, der har vi kretsen tegnet litt finere med navnsetting og det hele. Vi ser utregningene der, som sagt, minus 4, 5000, S pluss 5000. Og det betyr at vi kan regne oss frem til at R2 er 5000 C2, altså 40 ohm. Og R1 skulle være en fjerdedel av det, altså 10 ohm skal den være. Og igjen så stemmer det ganske bra med fasiten. R1 10 ohm, R2 40 ohm.